Det er gode ord å starte med. Ingenting kan skille oss fra Kristus. Skal vi be? Takk for at vi kan samles igjennom ditt ord. Takk for den muligheten vi har til å kunne lytte og høre ditt ord. Takk for det fellesskapet som vi har, for venner og for din kjærlighet til oss, som er så ubegriplig stor. Takk for det levende vann som du gir til alle som vil ta imot. Vi ber nå for hver enkelt av de som er kommet på møte, og sitter, at vi må sitte lyttende med åpent sinn for å ta imot av det du vil gi oss gjennom Per, og gjennom den sangen som Sven skal synge, og gjennom fellessangen og alt. Jeg vil også be for Tananger. Du ser at bygda blir større og større, men vi blir ikke flere og flere på bedehus og kirke og ellers. Og det kan bli en vekkelse. Og at det som er tvilende kan få en visshet, og det som er borte må finne hjem. Jeg vil også be for de som har ulike sykdommer, har plager og vondt. Må du være hos de enkelte om du kunne helbrede noen. Du har jo lovt at troens bønn kan hjelpe det syke. Så vil jeg legge kvelden og alt i dine hender og be om at Per må få nåde til å bringe ditt ord klart og rent. Og legge alt i din hånd. Amen. Så finner vi fram sangen på nummer 331, Hvilken venn vi har i Jesus. Og etterpå så gir vi ord til Per. Så er vi igjen samlet for å prøve å følge Jesus ifra han ble hyllet som konge, palmesøndag, og som vi sist prøvde å avslutte med, da Jesus ble salvet av Maria i Betania. Det var trolig tirsdagskvelden i veka før påske. Det som da var hovedtema var jo vår kjærlighet til Jesus. Og den er viktig, men i kveld er hovedtema Jesus sin kjærlighet til oss, og det er kanskje vel så viktig å bli minnet om. Det Jesus gjorde siste kveld sammen med sine, er det vi nå er samlet om. Og dette skjedde torsdagskvelden i påskeveka, den 6. april, så langt man kan rekke oss tilbake til, i år 30. Og apostelen Johannes skriver i kapittel 13, «Det var straks før påskehøgtida, og Jesus visste at timen hans var kommet, da han skulle fare bort fra denne vera og til Faderen. Han hadde elsket sine egne som var i vera, og han elsket dem helt til det siste.» Onsdagsdagen vet vi svært lite om. Det var trolig en vond dag for Jesus. Da hadde jo Judas gått til øversteprestene, eller til det høye rådet, og han hadde da tilbudt seg å svike Jesus. Matteus skriver, «Hva vil det gi meg for at jeg skal gi han over til duk?» De vog da opp 30 sølvpenger til han, og fra den stunden leite han etter et høve til å svike Jesus.
Men han var likevel med denne kvelden som vi nå skal prøve å lese litt om og stanse spesielt ved. Og da ber vi igjen, Jesus, at du må møte oss i ordet ditt. Vi ber om din velsigning over det vi nå skal dele sammen. I Jesu navn. Amen. Det første vi skal lese, det finner vi i Markus kapittel 14, og vi leser da ifra vers 12 til 17. På den første dagen i usyrebrødhelga, da påskelammet ble slakta, sa læresveinene til han: «Hvor vil du vi skal gå og gjøre i stand, så du kan ete påskelammet?» Han sender da to av læresveinene av stad, og Lukas opplyser om at det var Peter og Johannes. Han sender to av læresveinene av stad, sa til deg: «Gå inn i byen, der vil det komme mot deg en mann som ber på ei vasskrukke. Følg han, og der han går inn, skal det sie til husbonden: Meisteren sier, hvor er det et rom åt meg, der jeg kan ete påskelammet, sammen med læresveinene mine? Han vil da syne dere et stort rom ovenpå.» Lukas skriver en stor sal. «Ferdig og fullt utstyrt. Der skal det stelle til åt oss.» Læresveinene gikk da av stad. De kom til byen og fant det slik som han hadde sagt. Og de gjorde i stand påskelammet. Da det var kveld, kom han dit med de tolv. Vi rekna med at det var klokka 18, klokka 6 på kvelden, dette måltid ble halde. Det var vanlig hos jødene. Vi må kanskje bare kort peke på at det trolig har Jesus gjort avtale med disse vennene sine som hadde denne salen, for alt var jo gjort ferdig da de kom. Alt var stelt til med alt utstyret for dette påskemåltidet. Vi vet de feirte påskemåltidet til minne om utgangen fra Egypt, og vi kunne gjerne lese litt fra 2. Mosebok kapittel 12, men det er jo kjent, vil jeg tro, for oss alle. Det var veldig viktig for jødene. Påskefeiringen var den viktigste av jødene sine høgtider. Vi rekner med at Jerusalem var mellom 50 og 100 000 som bodde fast, og i påsken kom det gjerne det tredobla. Så det var veldig mange som deltok i denne påskefeiring, som nå Jesus feirer som den siste sammen med sine. Vi skal så videre lese ifra Johannes evangeliet, noe av det første Jesus gjorde. Man må tro de har sett seg til bords først, før da dette andre hendte, da han vasket føttene til læresveinene. Der vil jeg ta med en liten bakgrunn. Det kom vel i grunn til meg nå når jeg arbeidet med dette stoffet, at det var gjerne en spesiell grunn for at Jesus vasket føttene til læresveinene. Og det står i Lukas evangeliet. Jeg skal lese bare noen vers der før vi leser denne andre teksten. «Det kom nå til ei trette mellom deg, en kvenn av deg som skulle gjelde som den største. Da sa han til deg: Kongene og folket råder over deg, og de bruker makt over deg, de ble kallet velgjerer. Men slik er det ikke mellom dukk. Den største mellom dukk skal være som den yngste, og leieren skal være som tjeneren. For hvem er størst, han som sitter bords, eller han som ber på bordet? Er det ikke han som sitter bords, men jeg er som en tjener for dere.» Det menneskelige kommer også fram her. Det var litt sikkert om å gjøre å få sitte nærmest Jesus til bords, og de tretta faktisk på forhånd før dette skjedde, som vi nå skal lese videre fra Johannes 13, og vi leser ifra vers 4. «Da reiser han seg fra måltidet, legger av seg klær
og tek et linklede og bind om seg. Så slår han vatten i et fat og tek til å vaske føtene åt læresveinene og torka dem med linklede som han hadde bundet om seg. Han kjem til Simon Peter, og han sier til han, «Herre, vasker du mine føtter?» Jesus svarer seg til han, «Det jeg gjør skjønner du ikke nå, men du skal skjønne det siden.» Peter sier til han, «Aldri i Eva skal du vaske føtene mine.» Jesus svarer, «Dersom jeg ikke vasker deg, har du ikke noe sammen med meg.» Simon Peter sier til han, «Herre, ikke bare føtene, men hendene og hovedet også.» Jesus sier til han, «Den som er lauga trenger ikke vaske anna enn føtene. Han er da helt rein. Det er reine, men ikke alle, for han visste hvem det var som skulle svike han. Derfor sa han, det er ikke reine alle.» Da han hadde vasket føtene deres og teket på seg klær, sette han seg til bordsatt. Så sa han til deg, «Skjønner det hva jeg har gjort med deg? Det kaller meg meister og herre, og med rette sier det det, for jeg er det. Men da jeg som er herre og meister har vasket føtene dukker, da skal det også vaske føtene åt hverandre. Jeg har gjevet dere et førebilete, så det også skal gjøre slik jeg har gjort. Sannelig, sannelig, sier dere, en tjener er ikke større enn Herren sin, en utsending er heller ikke større enn han som har sendt han. Vet dere dette, da er det sele så sant det gjør det. Jeg taler ikke om dere alle vet hvem det er jeg har valgt ut, men skriften måtte oppfylles. Han som et sitt brød med meg, har luft sin hel mot meg. Nå sier jeg det, før det hender, så det når det hender, skal tro at jeg er den jeg er. Sannelig sier jeg dere, den som teker imot en som jeg sender, teker imot meg. Den som teker imot meg, teker imot han som har sendt meg. Jeg tror det var to viktige ting Jesus ville minne sine nærmeste om med dette som vi nå har lest. For det første, når han bødde seg ned og vasket sine, så ville han være et forbilde. Vi trenger omsorg, vi trenger noen som er villig til å bøye seg ned og være tjener for de som har det vondt. Så det var nok det ene. Det andre som jeg tror er hovedbudskapet i dette tekstavsnittet, det er dette med at vi trenger alle å bli vasket. Vaskinga er nok et bilde på synds forlating. Og Peter, han forstod ikke dette i første omgang, men jeg tror Jesus framfor alt ville minne sine om, hvis ikke Jesus får vaske oss, får tilgi oss, så har vi ingenting sammen med han. Vi kan lese om de som kom til himmelen i Johannes åpenbaring kapittel 7 og vers 14. Hvem er de som er kommet til himmelen? Det er de som har vasket kjortlene sine og gjort de hvite i lammets blod. Det er de som har fått syndene tilgitt, og det er det avgjørende når det kommer til den dagen hvem som kommer til himmelen. Det var litt om dette, og jeg har bedt han Sven nå synge en sang som nettopp minner oss om denne sak. O, gjør min sjel hvit som nyfallen sne. O, gjør min sjel hvit som nyfallen sne. La blodet rense den synd du kan se. Rens meg fra selviskhet og avmåt og tvil. Ren i ditt blod, la meg vinne ditt smil. Å, gjør min sjel hvit som sne. Frelser, hør min bønn, la ditt verk i meg skje. Du som for meg led på korsets tre,
offret ditt blod, rens meg hvit så som sne. Å, gjør min sjel hvit som nyfallen sne, fyll meg med ånden så verden kan se. Frykt av ditt herlige gjenløsningsverk, fullbrakt det er med din kjærlighetsverk. Å, gjør min sjel hvit så som sne, frelser, hør min bønn, la ditt verk i meg skje. Du som for meg led på korset tre, offret ditt blod, rens meg hvit så som sne. O, gjør min sjel hvit som nyfallen sne, lær meg å be at din vilje må skje. Hvile meg i fortrøstning til deg, så går jeg glad hvor du enn sender meg. Å, gjør min sjel hvit så som sne, frelser, hør min bønn, la ditt verk i meg skje. Du som for meg led på korset tre, offret ditt blod, rens meg hvit så som sne. O, gjør min sjel hvit som nyfallen sne, så jeg ditt hellige åsyn kan se. Vokse i nåden og mer bli deg lik, til jeg får se deg i ditt himmelrik. Å, gjør min sjel hvit så som sne, frelse, hør min bønn, la ditt verk i meg skje. Du som for meg led på korset tre, offret ditt blod, rens meg hvit så som sne. Vi skal så lese det triste avsnittet om da Jesus peker ut Judas som svikeren. Det er to avsnitt, det er litt variasjon, det er ingen motsetning, men det kan ofte være greit å ikke bare lese fra et evangelium. Og nå skal vi lese ifra Johannes 13 og ifra Matteus 26. Jeg tror vi leser Johannes 13 først om dette. Jesus peker ut Judas, og da leser vi ifra vers 31. Nei, ifra vers 21 til 30. Da Jesus hadde sagt dette, vart han oppøst i ånda og vitnet og sa, «Sannelig, sier dukk, en av dukk kjem til å svike meg.» Læresvennen så på hverandre. De kunne ikke skjønne hvem det var han talte om. En av læresvennene som Jesus elsket, det var Johannes, apostelen Johannes, han sa til bords ved siden av Jesus. Simon Peter nikket da til han at han skulle spørre Jesus hvem han mente. Han hallet seg opp mot bringa på Jesus og sier til han, «Herre, hvem er det?» Jesus svarer, «Det er han som jeg gir det brødstykket jeg nå dypper.» Så dypper han stykket og tek og gir det til Judas, son til Simon Iskariot. Og etter han hadde fått stykket, for Satan i han. Jesus sier da til han, «Gjer det snart det du vil gjøre.» Men ingen av de som sa til bord skjøna hva han mente med det han sa til han. Siden Judas hadde pengepungen, tenkte somme at Jesus sa til han, «Kjøp det vi trengte høgtida», eller at han skulle gi noe til det fattige. Da han hadde fått brødstykket, gikk han straks ut, men det var natt. Vi er trolig kommet fram imot kanskje klokka 9 om kvelden, da dette skjedde.
Jeg skal også lese parallellen i Matteus evangeliet, og vi leser fra vers 18 i kapittel i Matteus. Og medan det sa til bord, så åt, sa Jesus, sannelig, sier jeg dykk, en av dykk kommer til å svike meg, en som er sammen med meg. Da kom det sorg over deg, og en etter en sa det til han, det er vel ikke jeg? Men han sa til deg, det er en av de 12, en som dypper i fatet sammen med meg. Menneskesonen går bort, som det står skrevet om han, men ved det menneske som svik menneskesonen. Det hadde vært godt for det menneske om han aldri var født. Vi er så kommet frem til at Jesus innstiftet nattværen, og det leser vi da videre i Matteus 26, fra vers 26. Fra vers 22. Medan det helt måltid tok han et brød, signet det brøte og gav læresvennene og sa, «Tak et, dette er min lekam.» Og han tok en kalk, takka, gav det og sa, «Drikk av han alle, for dette er mitt blod, takk blodet, i den nye pakta, som vært utrent for mange til forlating for syndene.» I Lukas-parallellen sier og Jesus, «Gjer dette til minne om meg.» Og så er vi kommet til vers 29. Men jeg sier dere, heretter skal jeg ikke drikke av denne frukta på vintreet, før den dagen jeg drikker henne ny med dykk i Guds rike. I 1. Korinterbrev, kapittel 11, gjentar Paulus noe av dette, og da sier han følgende, så ofte som det et dette brødet og drikk denne kalken, forkynner det Herrens død til dess han kommer. Vi vet at mellom kristne kirkesamfunn er det nok noe ulikt syn på vektleggingen av det som skjedde ved nattværen. Vi skal nevne ganske kort lite grann om det. Først det katolske synet, de går veldig langt, og de mener at brødet og vinen blir forvandlet før den blir delt. Lutheranerne og vel de fleste evangeliske kirkesamfunn legger nok mer vekt på at Jesus møter oss. Det heter seg i en sammenheng, Jesus tar bolig i brødet og vinen og gir oss forlating for syndene, samfunnet med seg og samfunnet med hverandre åndelig styrke. En del frikirkesamfunn legger nok kanskje enda mer vekt på ordene, gir dette til minne om meg. At det viktigste er at dette er et minnemåltid. Uansett så er det veldig sentralt dette med å feire nattverd, for Jesus har i grunn gitt oss påbud om at vi skal praktisere dette i våre menigheter og våre forsamlinger. Og jeg tenkte igjen vi skulle få en sang som minner oss om det som skjer og det vi blir minnet om i forbindelse med nattverden. Sven synger nå, og fikk jeg kun være den minste kvist. Å, fikk jeg kun være den minste kvist på vintreet ditt, Herre Jesus Krist, og måtte så aldri vi skilles igjen, men elske og elskes som venn hos venn. Din saft er flytt meg i årene inn, jeg knelte og drakk av din nattverdsvin, og styrkes min ånd som var motløs og mat. Av himmel doggen ser torsdagsnatt. Vi ranker oss sammen, vi vinkvister små,
som brødre og søstre om Jesus å stå, og la ingen visne av våre Gud, ei brytes av stammen og ei kastes ut. Så rens du mitt hjerte med ømmeste tukt, og blødår er grenen, den bær dog frukt. Du mener det godt mot mitt dryppende sår. Du har meg så kjær, og du beste forstår. Ja, får jeg kun være den minste kvist på vintreet ditt, Herre Jesus Krist. Ditt kors rankes inn av divin kvist og små, og opp til ditt hjerte jeg gjerne vil nå. Vi er så kommet fram til det siste som trolig skjedde i nattverdssalen. Vi tror de var samlet om lag i 3 timer, fra klokka 6 og til klokka 9, før de da forlater dette rommet. Og jeg tenkte vi skulle kort prøve å ta med oss litt av det som er fortalt, eller som er skrevet. Johannes har faktisk hele 4 kapitler om det som skjedde da med avskjeden. Kapittel 14, kapittel 15 og kapittel 16 er Jesus sin siste tale med sine. I kapittel 14 er det spesielt 3 ting som Jesus er opptatt av å minne sine om. Det første er trøst. Han trøster sine, la ikke hjertet uroast, tro på Gud og tro på meg. Og så minner han de om at han går bort for å lage til en plass i huset til farmen, er det mange rom. Var det ikke så, da hadde jeg sagt dere det, for jeg går bort for å gjøre i stand en stad åt dere. Og når jeg har gått bort og har gjort i stand en stad åt dere, kommer gatt og skal ta dykk med meg, så det også skal være der jeg går. Og så avslutter han denne første delen med vers 9, der han sier, «Jeg er vegen, sanning av livet, ingen kommer til Faderen utan ved meg.» Det var første tema i hans siste tale. Det andre han minner sine om, det er om at han er ett med Faderen. Og vi skal ikke lese så mye for det avsnittet, men jeg har lyst til å peke på et budskap som vi gjerne mer enn noen gang trenger å bli minnet om. Og det er avslutningen av det andre avsnittet, det står da slik i vers 15. Dersom det elsker meg, da held det boa mine. Og jeg tar med det samme med ifra vers 21 og vers 24. Den som har boa mine og held deg, han er den som elsker meg. Og den som elsker meg skal far min elske, og jeg skal elske han åpenbare meg for han. Og en tredje gang i vers 24 minner Jesus sine om det samme, om dette med respekten og forhold til Guds ord. Den som elsker meg, held. Den som ikke elsker meg, held ikke orda mine. Jeg tror gjerne åndskampen i dag står spesielt om dette. Forholdet til Guds ord, respekten for Guds ord og villigheten til å bøye seg, selv om det ikke skulle passe med våre tanker og kanskje mange ting i vår tid. Jeg tenker ikke minst på debatten og det som går i forbindelse med ekteskapet. I Guds ord er det bare tale om en form for ekteskap, og det er mellom mann og kvinne. Her er det spørsmål om bibeltroskap, og det er et vanskelig tema, det vet dere alle sammen. Men her er det viktig at vi våger å holde fast på det Gud har sagt i sitt ord. Jesus gjentar det. Har dere ikke lese, det står jo i Matteus 19, har dere ikke lese at Gud skapte de til mann og kvinne, og de skal være ett. Vi skal ikke si mer om den sak nå, men Jesus minner altså sine denne siste kvelden om hvor avgjørende det er. Ja, du er ikke mer glad i Jesus enn du er glad i hans ord, ifølge det han selv sier i denne siste talen.
Jeg har også merket meg at i denne siste talen legger Jesus veldig vekt på å minne sine om den hellige ånd, og det den hellige ånd vil utrette iblant oss. Guds ord er levende og kraftig, men det er den hellige ånd som må gjøre det levende for oss. Og vi vet hvor avgjørende det er at den hellige ånd får plass og får råde i våre sammenhenger. I kapittel 15 taler Jesus om forholdet mellom seg og læresveinene. Og det er der vi møter dette flotte bildet med vintre og greinene. En grein skal ifølge Jesu ord normalt bære frukt, men den kan ikke bære frukt uten den er i han. Uten han kan ingen bære frukt. Det får være nok påminning om det Jesus først taler om i kapittel 15. Så taler han videre i kapittel 15 om forholdet mellom læresveinene ifra vers 12 utover. Og han minner jo om dette er boet mitt, at jeg skal elske hverandre, liksom jeg har elsket dere. Ingen har større kjærlighet enn den som setter livet til for vennene sine. Det får kanskje være nok i det, når det gjelder det andre temaet. Så taler han om forholdet mellom læresveinene og verden ifra vers 18 til vers 27 her i kapitlet. Jeg tror ikke vi skal lese mer der nå. Men vi skal gå litt innom kapittel 16, avslutningen av Jesus sin avskjedstale. Der er det fire ting han minner sine om. Og det første er forfølging, som en må rekne med og har vært med hele veien, men som vil bli ekstra i den siste perioden. Dette har jeg talt til dere, så det ikke skal studjes. De skal støyde dere ut av synagogene. Det kommer en tid, og hver den som slår dere i hel, skal tro at han tjener Gud med det. Jeg leser senest i dagen i dag, at i Kina, der det har vært veldige vekkelser, ja, Kina er i dag et av de land i verden som gjerne sender ut flest misjonærer. Det var jo stengt, men det har skjedd store ting i Kina. Men i dagen stod det i dag at barna ble nekta å gå inn i kristne kirker. De er redde for at evangeliet skal bli, at de unge har både nå tar dette med seg og ber det videre. Så minner Jesus igjen om den hellige ånd som han vil sende som sin talsmann, og for det tredje så taler han om sin død og sin oppstandelse, og så det aller siste, det trenger vi sikkert å minne hverandre om, han viser til alle løftene som er gitt om bønn. Jeg kunne gjerne tenkt meg å lese litt ifra slutten av talen. Ifra vers 23. Og den dagen skal ikke spørre meg om noe, sannelig, sannelig, sier jeg dykk. Alt det be Faderen om skal han gi dykk i mitt navn. Til nå har de ikke be om noe i mitt navn. Be, og det skal få, så gleda dykker skal være fullkommen. Og jeg tar med det siste han sier i avskjedstalen. Dette har jeg talet til dykk, så det skal ha fred i meg. Men så kommer dette, som jeg for all del ikke må glemme. I vera har det trengsel. Vi lever i en verden med trengsel, men vi må aldri glemme. Vær frimodige. Jeg har sigret over vera. Vi synger i en av våre kjente sanger, Fremad Kristi Hermen, jeg kan gjerne sitere en strofe der. Se, for Jesu navnet, Satans hær må fly. Fremda Kristi Hermen, frem til seier ny. Midt i trengselen trenger vi å bli minnet om at Jesus er den sterkeste, og han har gitt oss rike løfter om dette. Så som avslutning på denne første timen skal vi minne litt om Jesus i siste bønn. Han ber i nattversalen
før de går imot Getsemane. Han ber først om at Faderen må herliggjøre sonen og bevare læresveinene i hans navn. Og så det andre temaet i hans bønn, det er at han ber om at de må være ett. Han sier det faktisk gang etter gang. Vi skal lese lite grann om det ifra vers 13 er det han begynner å tale om den sak. Og nå kommer jeg til deg, og dette taler jeg i vera, så de skal ha mi glede i seg fullt og helt. Jeg har gjevet deg ditt ord å vera, har hatet de, av deg de ikke er å vera, liksom jeg ikke er å vera. Jeg ber ikke om at du skal ta de ut å vera, men at du må vare deg fra det vonde. De er ikke å vera, liksom jeg ikke er å vera. Helga deg i sanninga, ordet ditt er sanning. Liksom meg, liksom du har sendt meg til vera, har jeg sendt deg til vera. Og jeg helger meg for deg, så de skal være helga i sanning. Jeg ber ikke bare for disse, men også for deg som kommer ved ordene mine, kommer til tro. Og så kommer dette spesielle, at de alle må være ett, liksom du, far i meg og jeg i deg. At de også må være ett i oss, så vera skal tro at de har sendt meg. Jeg tror gjerne vi opplever det sterkere noen gang, hvor mye splittelse og vondt som kommer inn i kristne menigheter. Vi leser om det, ikke minst i dagen har jeg lest i siste dagene, i både den ene og den andre menigheten, er det store problem. Den vonde arbeideren prøver å splitte, og derfor er det noe av det siste Jesus ber om, og minner oss om. Og så ber han til slutt om at vi må få bli sammen med han i herligdommen. Vi har en sang der vi synger «La oss bli i himmelen sammen», slik som vi var det her på jord. Og det er faktisk det siste Jesus tar fram i denne sammenhengen. Vi skal da prøve å følge Jesus og de 11 som fortsatt er med han på vandringen til Getsemanehagen. Det er et sterkt avsnitt. Vi skal prøve å dele med hverandre. Vi skal åpne med noe som er litt, kanskje litt spesielt, og det er at det står både hos Matteus og Markus at det siste de gjorde i nattverdssalen, det var at de sång lovsang. Og jeg noterte meg senest i dag at de hadde faste sanger de sång før påskemåltidet. Da sång de salme 113-114 i Bibelen, og etter måltidet sang de salmene 115-118. Så tekstene, som det siste som skjedde, var at de sång. Og det ble litt spesielt, jeg er jo litt opptatt av dette med at vi også skal synge evangeliet. Og det er den eneste plass, så langt jeg kan lese meg til, at det står at Jesus og læresvennene sång. Og da har vi en gammel salme av Kingo, der han nettopp minner oss om dette. Den står ikke i sangboken, men Sven synger noen vers av deg før vi leser tekstene. Hør en lovsang, høye himmel. Hør en lovsang, høye himmel, lytt til sangen, engle kor. Hør en lovsang, folket vrimler, alle som på jorden bor. Jesus fylt av utgåttes, løfter høyt i sang sin røst. Før han går fra nattverdssalen, for å krysse Kedrondalen. Jesus hør, og Jesus synger, det er mer enn englesang. Stille alle engletunger, lytt til denne rene klang. Himlens hele harmoni settes nå i melodi. Vår Jesu munn
apostelskare, vilken kjær og salig stund, da med sang du fikk besvare, sang av Jesu egen munn. I et stort halleluja, prise Gud for frelsen fra hint Egyptens tunge plager og for Kanans frydedager. At du slik med sang begynner, full av glede, full av ro, Herre Jesus, det forkynner lindring for min svake tro. At når jeg skal dødens ved en gang far mitt øye se, jeg i deg kan trøst i blive og i sang min død fordrive. Jesus, stem mitt svake hjerte, stem min tunge sjel og ånd, så jeg synger om din smerte, stem meg med din egen hånd, så din døden være må, alt hva sjelen nunner på, og jeg dødens velde tvinger, mens jeg om din seier synger. Så leser vi ifra Matteus 26, ifra vers 30. Og da de hadde sunget lovsangen, som dere nå hørte litt av, da gikk de ut til Oljeberget. Da sier Jesus til deg: denne natta kommer de alle til å studjes ved meg, for det står skrevet, de skal slå hurdingen, og sauen i flokken skal verte spredde. Men etter at jeg har stått opp, skal jeg gå i førevegen for dykk til Galilea. Men Peter svarer seg til han: om så alle de andre studjest ved deg, så skal jeg aldri studjest. Jesus sa til han: sannelig sier jeg deg, i natt før hanen gjel, skal du fornekte meg tre ganger. Merker står der at Peter tok enda sterkere i og sa: om jeg så må døy med deg, skal jeg så visst ikke fornekte deg. På samme vise taler alle læresveinene. Både Matteus og Markus skriver at dette skjedde da de var på vei til Getsemane. Lukas og Johannes skriver det samme, men de plasserer det i nattverdssalen. Og da er det to muligheter, og det er ikke avgjørende, for saken er den samme. Budskapet er den samme. Men noen mener at Jesus tok dette temaet opp først, mens de satt inne i salen, og så gjentar han det på veien til Getsemane. Jeg tror kanskje det er mest trolig at det er bare plasseringen, budskapet er det samme, og jeg tror helst Matteus, som var med hos dette skjedde, det var jo Johannes også, og Markus skriver jo på vegne av Peter, at det var samme, på samme tidspunkt. Det er underordnet. Men vi skal, før vi synger Getsemane-sangen, så skal vi lese et vers av Tjingo sin kjente Getsemane-salme. Over Kedron Jesus treder, treder på sin bare fot, mot den død man ham bereder, og vi burde gråte blod. Se hvor blodet har seg vent, se hvor bladet har seg vent, nå er alle buer spent. Se hvor de på Jesus sikter, mens ham hele verden svikter. Jeg kan gjerne nevne at sangen Intime Getsemane, den har vi ofte sunget når vi har vært på tur til Israel, eller vært i Getsemane-hagen.
Jeg har lest nå i et par sammenhenger, og jeg tror det er riktig at den nynorske oversettelsen er bedre enn bokmål, selv om det den jeg har helst bor med meg. Nå synger vi den, hvis du vil ta plass med pianoet, så synger vi Getsemane-sangen, den stunda i Getsemane. Vi leser da videre fra vers 36 i Matteus. Så kom Jesus med deg til en stad som heter Getsemane, og han sa til læresveinene, «Se, dukk her, medan jeg går dit bort for å be.» Han tok med seg Peter og de to Zebedeus-sønnene, Jakob og Johannes, og sorg og angst kom over han. I Markus står det, han ble grepen av angst og gru. Da sier han til deg, «Mi sjel er sorgtyngd til døden. Vær her og vak med meg.» Og vi lar videre Kingosens salme, «Lya se, hvor vondefull han faller ned med bønn i håres nød. I sin angst for Gud han kaller, ber at denne bittre død og dens kalk må vike hen, slår seg straks til ro igjen. Det som Gud hans far behager, er hans vilje alle dager. Så har vi Jesus sine tre bønner, og vi skal prøve å lese videre ifra vers 39. «Og han gikk et stykke fra deg.» Han falt på sitt anlet og ba.
Markus skriveren falt til jorda. Far, er det råd, så la denne kalk gå meg forbi, men ikke som jeg vil, bare som du vil. Og leser parallellen hos Markus. Abba, far, alt er mulig for deg. Tak denne kalken fra meg. Jeg må ta med litt parallelt ifra Lukas, kapittel 22. Det er bare Lukas nemlig som har fått det med. Der forteller Lukas at et engel fra himmelen kom og styrkte han. Og så skriver Lukas videre at svetten rant som blod. Det er også sitat ifra Lukas-teksten. Vi leser videre. Vi var velkommen til andre delen her. Han kommer at ende til deres veinene, og han finner deg sovende, og han sier til Peter, så var du ikke i stand til å vake en time med meg. Vak og be, så det ikke skal komme en freisting. Ånda er villig, men kjødet er veikt. Så gikk han bort og ba andre gangen. Min far, kan ikke denne kalken gå meg forbi, uten at jeg må drikke han, så la viljen din råde. Da han kom at ende, fann han deg sovende att, for øyne deres var tunge. Markus sier, og de visste ikke hva de skulle svare han. Og så leser vi videre, og han let deg være, og gikk bort og ba tredje gangen med de samme orda. Og vi leser videre i Kingo-salmen, se hvor han med døden strider, engstet i sin hjerterot. Sjelekval han gjennomsliter, og opprører alt hans blod. Gressevormen Jesus lå blodig, dugg er dryppet på, av hans årers purpurkilde, og hvor led min Jesus ille. Deretter kom han at ende til de tolv og sa til deg, det søv ennå, og tviler, sjå timen er kommet, da menneskesånen skal gjevas i hendene på synderer. Stå opp, lat oss gå, sjå han som svik meg er nær. Og her har vi en salme eller sång som er sjelden synger, som er skreven av Jakob Sande, du som låg i natti seine. Og jeg tror, Sven, vi prøver å ta den før vi leser avslutningen.